Ja da, Gotto. Nå skal vi snakke litt om hvordan vi skal stille inn sykkelen riktig. Har du noen gode tips? Det har jeg, vet du, Kagis. Når du skal stille inn riktig sedehøyde, så må du ta utgangspunkt i pedalene. Sitt på sede, ta hælen på pedalen med nesten strakt bein. Da får du en riktig sedehøyde. Beina skal altså nesten være strake, men med en liten knekk. Hva med høyden på styret da? Da kan du holde albuen til barnet mot fronten av sedet. Fingrene skal rekke fram til styreframspringet. Når de sitter på sykkelen og rekker fram til styret, så må de kunne bruke bremsene. Har du noen gode tips? For barn og voksne som bruker sykkelen til leie og transport, så skal sede og styre være omtrent i samme høyde. Voksne og eldre får gjerne en mer komfortabel sidestilling hvis de setter styret litt høyere enn sede. Takk for det da, Gotto. Nå får vi bare ønske alle sammen en riktig fin sykkeltur med riktig tilpasset sete og styrehøyde. God tur, ja.